Tøffe gamle damer på tur! Hei, velkommen til en ny villmarkstur. Denne gangen velger vi å gå på området vi ikke har gått før. Nye områder. Sekk, bratt oppover, og så inn bortover til et vann Tove har vært ved før. Med kano da. Der har jeg vært med kano. I dag blir det gåtur. Og så campe og kose oss. Da går vi inn i naturreservat. Der står skiltet for det. Det er en gammel fin eik til venstre der. Så kommer krabba kaien opp lia. Tunge sekker på alle fire. Her er det klatring, altså. Skikkelig klatring. Nå har vi kommet oss opp til de glatte svabæra som området her er kjent for. Så nå skal Kaja opp den bratten her på Svaberget. Da er vi oppe ved Kvennkjønnene, Kaja. Jo, men har vi det. Det var bratt. Ja, bratt. Nå er vi i typisk Gautefall-landskap da, selv om vi ikke er på Gautefall. Her følger vi som sagt T-merka sti opp til Mjeltenatten. Her går med Kaja. Og Tedja. Her ble det vakkert. Jeg går vi på høyden her vest for Kvennkjønnene. Fint terreng å gå i. Det er landskap. Noen som har lagt ut masse stein her. Grusa. Nå skal vi ut av rødmerka sti. Og gå rett ut i bushen. Rett ut i bushen skal vi gå nå. 100 høydemeter ned. 150. Og vårt ønske er da å komme oss ned til det vannet som ligger der. Og der er det en flott sandstrand. Her er det fint, altså. Det har jeg vært før. Så da skal vi ut i Villeskauen og prøve å finne veien ned og rundt vannet. Da har vi kommet oss ned til vannet. Ganske slitne. Jeg er sliten. Det syns det, Kaja. Det synes jeg. Ja. Ja, men jeg går etter skritten. Jeg vet ikke hvor langt jeg kommer. Vi tar oss en pause her. Det var nødvendig, for jeg var så sliten at jeg kunne jo nesten ikke gå lenger. Og så innser vi vel at vi ikke kommer bort til Sandstranda i dag. Så må vi bare ta en sånn rådeslagning om hva vi finner på da. Vi må ta en overnatting før vi når Sandstranda. Nødt til det. Ja. Det gikk ikke lenger. Nei, men det er helt greit. Du filmet meg borti her, da synes du visst. Da så du klein ut. Og så driver vi og samler litt ved til bålet, Kiro og jeg. Det blir så tidlig mørkt. Det er deilig å fyre litt. Skal jeg lage leirbål. Det blir koselig. Markfiske som du har gjort flere ganger nå, Tove, det er altså høstfiske. Da bruker du mark, og så biter fisken best etter at det er blitt mørkt. Skyttfiske! Fikser ikke jeg leirbål til oss. Har du det bra, Kaja? Ja, jeg har det kjempebra. Jeg kan være med på hva som helst, bare jeg får oppleve det her. Dagen dør, skumring rår, over land, over by, over hav. Alt er stilt, hvilken trygg, Gud er nær. Her er Tove. Tove har fisk. Skal vi se. Ikke stor da.
Der, vet du. Sånn er det å få fisk i høstmørket. Yeah. Det bare glør igjen. Og over oss gløder stjernehimmelen. Ingen måne, det er bare masse stjerner og ikke noe falskt lys fra noe sted. God natt, sov godt. Morgenkos i teltet. Nå kommer Tove, hun har vært nede og trekt fisk, og hun har vist fått en fin en. Den. Se her, du. Ja, den var fin. Nærmer seg halvkiloen. Han begynner å få litt kjeve, litt underbitt. Ja. Det er fisk her, altså. Ja, det var ikke for ingenting jeg ville hit, da. Nei, det var ikke for ingenting du ville hit. Nå starter vi fra camp. Skal vi se hvor langt vi kommer i dag. Jeg er oppe sånn i godt humør, for jeg er ikke utslitt ennå. Og det er ganske bra. Nå skal du få være med og se om vi kommer til Sandstrand her. Tror du vi kommer rundt over? Ja. Det tror du? Ja. Bortover her. Periodevis er det noen fiskestier. Ja. Skal vi lete etter støylen igjen der. Skal vi gå langs etter her, håper vi. Og så borti der til høyre bilde er det en fin sandstrand. Lyng og tuer og vannhøl og steiner om hverandre. Ikke så langt igjen nå, Gaia. Nei. Det skal bli gøy å komme fram. Ja. Vår hemmelige strand. Nå er vi her, Kaja. Nå er vi her. I reached the target. Yes, you did. Klare å nå det her. Nei. Sånn ikke alltid jeg tror på det, men jeg klarte det 2 døgn da. 2 dager klarte vi det. So what? Skikkelig rattes. Det er fint her da. Det er nydelig. Man kan jo nesten ikke la være å bade når det er sånne sandstrender. Nei. Får ikke hjelp av høsten da. Nei, altså sol og sånn. Selv om det tar lang tid å tørke i oktober, så har en tida til rådighet. Helt hvit sand. Nydelig hvit sand. Jeg tror vi var i Syden. Det er vakkert. Angrer ikke på at vi gikk hit, altså. Nydelig plass. Dette kaller vi Paradisbukta, altså. Nå har vi hus og
Nå skal vi lage lunsj. Så har vi liksom gassplassen vår her, på dette kjøkkenet. Og så ut på stranda, på det lille fjellet der har vi tenkt å brenne bål. Yes, Kaja finner ved. Supert. Jeg finner storved. Yeah, Nå har vi både storved og småved. yeah. Kan vi brenne hele natt? Ja, det kan bli fint. Det lukter godt. Det lukter skikkelig godt av veden. Ja, nå har vi fått samlet litt ved. Ja. Fint når sola går ned. Men jeg gleder meg til å sitte og pyrre. Ja. Kveldslys over leiren. Tove sitter og kaster litt med fiskestanga si. Ja, vi tenkte å steike den ørreten vi fikk i morges på bålet i folie. Da har jeg tenkt å smøre litt smør. Der hvor den blir liggende. Den har litt å kose seg i. Det er ganske fin størrelse på den vi fikk til morgen. Den litt der gule typen. Den som var mindre som vi fikk, den var blank. Utapå, ja. Denne her var litt sånn gulbrun. Ja, og ikke rød inni, sånn som den andre var. Den her er hvit. Så strør jeg litt salt på smøret. Sånn. Så har vi litt lite folie, men da gjør vi sånn i hvert fall. Da skal jeg ta litt på så jeg tetter endene. Så er den egentlig klar til å legge på glørne. Sitter Kaja og koser seg på bålet. Kveld nummer 2. Tove har fått fisk på marksnøret sitt. Vi sitter her ved bålet og ser at det er fisk. Det er ganske deilig. Nå skal vi steke 2 fine fisk som vi har fått. Den ene fikk vi i går kveld på mark, og den andre har vi fått i dag på mark. Dette er høstfiske i hvert fall. Dette er høstfiske. Nå har vi 2 ferdigstekte fisk borti panna på bålet. Og så får vi en ny. Det var et vakent vak rett ute her i stad da. Men den gikk jo ikke på marksnøret. Jenta si som vet å kose seg med nytrukket fisk. Ørret. På stranden. Nå spiser vi ørret på stranden. Sandstranden. Så prøver vi å legge den største ørreten som vi har lagt i folie ned i glørne. Se hvordan det går. Se her du. Det er kanskje det blir nattmat. Lekker. Slipper den beina. Skal vi se. Ja, du ser den slipper beina. Se her. Når fisken slipper beina, da er den ferdig stekt, så denne er ferdig stekt. Da klarte vi å bake ørret på bålet, vi altså. Det er masse snadderfisk, altså. Nå må vi se om Tove smaker litt grann, da. Smaker litt, Tove. Neida. Den er god, den. Den er god? Den er god. Den er god. Da er det tid for kveldskakaoen. Den er ferdig kokt. Tidlig morgen. Lyngen er hvit og rim. Teltet er hvitt. Solen står opp oppe der.
Nå tok hun litt på vannet. Gørrlekkert. Men vi er syvsovere, så jeg går inn og sover litt til. God morgen. God morgen, Kaja. Det er sikkert ingen hemmelighet hvis du har sett på et par av filmene våre, men altså, vi er kvitrer om kvelden som regel, og har det bra midt på dagen, og morgenen er litt hard, altså. Vi har laget en egen film som heter Morgengretten, se på den. Hva var det du sa til meg akkurat? Altså, jeg skjønner ikke hvordan jeg skal komme meg til bilen. Det er langt til bilen, altså. Kommer ikke på en dag. Nei, kommer ikke på en dag, og det er langt til bilen, og vi skal gå en annen vei enn vi har gått, så vi skal gå noe sted vi aldri har gått før, hvor det ikke er sti, og... Det har vi gjort her også. Det er tung sekk, og... Det er langt til bilen, rett og slett. Vi kan jo begynne å dra ut i siden. Da er det viktig å dytte og ikke dra. So right. En mellomting, ja da. Jeg har lært av Monsen å pakke teltet sånn som det her. For at ikke du skal bøye det og brette det i samme spor hele tiden, for da blir det slitasje der. Så gjelder det å stappe det opp i sekken? Ja, og det funker jo helt greit da. Ja. Her er Tove på vei. Jeg vet ikke hvilken dag det er i dag, men det er dag 3. Det er tirsdag, dag 3. Vakre høstfarver. Vi er kommet til oktober. Kiro har finnet seg litt is å gnage på. Det har vært frost i natt. Det er skummelt hvis vi plutselig tråkker på, da. Det er tjukk is, altså. Da er det tid for pause. Det er lett å følge vassdraget. Deilig så lenge vi kan gå på disse svaberga, men det kan vi ikke nå lenger. Nå må vi ut i myra. Og det er ikke alle steder det er like lett å gå. Nå har vi havnet midt i bushen, og Teddy og Kiro vil feil vei. Når du har bikkje med deg, vet du, det gjelder å prøve å få bikkja til å gå på samme side av busken som deg. Det er veldig fint at bikkjene, i hvert fall Teddy, lyder høyre og venstre. Jeg vet ikke kommet til leirplass 3. Det er ikke verdens beste underlag vi ligger på, men det er en fantastisk utsikt da. Jeg elsker disse furumoene. Gråfjella. Nå gleder jeg meg til middag. Hva står det på menyen i dag, Tove? Pasta bolognese. Pasta bolognese til meg og torskegryte til Tove. Dette blir bra. Det er vakkert i lyset, men det er kaldt om natta. Frost om natta. Så nå har vi skiftet til tørt, fra innerst til ytterst. Det er yummy. Ja. Skal få resten etterpå det. Nå er vi skikkelig villmark, altså. Jeg har ikke møtt et menneske. Og jeg har ikke møtt et menneske på turen. Jeg har vært ute i 3 døgn snart. Ja. Det liker vi. Og så har jeg fått 6 ørret her. Det er så vakkert. Over de 3 furene. Der ser du en månesigd. Og den var jeg så glad i. Ja, det er masse is på bikkjevannet. Det har vært kaldt i natt. Det er kaldt i natt også. På vei hjemover. Da er det bratt nedover. På vei nedover den bratte lia, så går vi ganske langsomt, og da er det noen fine detaljer da. Her er et gammelt fuglerøyde. Her går det rett ned, altså. Syns sikkert ikke hvor bratt det er, men det er sinnssykt bratt.
Og heldigvis er det tørt, ellers så kunne vi ikke gått her. Foreløpig har vi bikkjene i vann. Og der nede ser du vannet, og nede ved vannet står bilen. Jeg elsker å være på tur. Og nå er vi på vei hjem. Gamle, tøffe damer på vei hjem. Fornøyd med 3 døgn i fjellet. Takk for at du så på. Håper du abonnerer og blir med på flere turer. Skal vi hjem og planlegge nye, vet du. Yes! Ja, som alltid. Ha det bra. Takk for nå. Ha det!